Jeg føler at jeg i dag kommer til å gå alldeles gale. Nei, i dag må vi ha en bra dag, for jeg synes jeg hadde en dårlig dag i går. I dag kommer det til å gå så gale. Jeg er så trøtt og uopplagt og ukonsentrert. Du ser på TV 2 Nyhetskanalen, som holder deg oppdatert hele døgnet. Vi skal... Heisan. Vi skal se, der var vi. Vi skal ta en titt på nyhetsbildet vi den lørdagsmorgen. Jeg får noen beskjed om at jeg skal lese rentekommen, og så setter gjestene seg på plass mens jeg gjør det. Du er med oss direkte fra Aten. Nei, men raseriet over avtalen er her hele tiden. Er her hele tiden. Unnskyld meg. Oi. Dette skal ikke skje, Morten. Nei, men det er så kjekt å få beskjed på øret når vi er på. Men nå er vi på. Ja, valgdagen, hvis vi får lys på her, er godt i gang. Vi har ikke... La oss ta det om igjen. Vi er direkte inne i nyhetskanalen. Hvor viktig er de fire nye funnene som DNO har fått? Ja, for et aksjemessig ståsted så er det ikke så veldig viktig. Dette er informasjon som allerede var kjent i markedet, og derfor burde ha veldig liten effekt på... Det er altså et av de viktigste budskapene herfra. Lotten ligger... Takk skal du ha for den rapporten der, Terje Dalen. Så skal vi til noen som er svake for laks. Trønderne fikk, det skal vi ikke, vi skal straks. Straks skal det handle om laks. Først skal vi snakke litt mer om de kongelige. Jeg startet med å være med i teatergruppe. Oi, beklager. Det var litt farlig. Hyggelig å møte deg. Du har lært norsk. Ja. Ja. Har du? Nei. Bare ta opp lyden av oss. Ja. Ja, velkommen. Klokka er... Mikrofonen ligger der nede. Ja, klokka er 12. Det går litt fort for seg her. Velkommen til økonominyhetene som vi skal få straks. Det gjenstår bare å få opp seg mikrofonen, så skal vi nå se hva det blir til. Situasjonen nå i ettermiddag. Nei, akkurat her jeg står så har det vært en vei. En vei går innover. Litt problemer med lyden der. Vi skal til Sverige, der en person er pågrepet i forbindelse med ranet mot en tellesentral ved Stockholm i morges. Raneren tror jeg tilsetter med automatvåpen. Vi sier takk så lenge. Ja, da skal vi videre i sendingen. Det er usikkert hvor store ordre norsk industri får på Stockmann. Statoil Hydro er lillebror i selskapet. Hans Tore Bjerkås ble i dag tilsett som ny kringkastingssjef. Takk skal du ha for at du kom i studio, Tom Greni. Ja, der forlater gjesten oss på direkten. Når det gjelder konflikten i Syria. Og så vil han altså be... Ja, beklager, vi har fått problemer med kamera her. Politidirektoratet har vedtatt. Ja, da er det tid for sport. Og Lisa Marie, du tar deg en god slurk og er klar for å servere oss det siste fra sportens verden. Den prestisjetunge Oscar-utdelingen. Årets vert er talkshow-verten Ellen Degenes. Takk til Jørgen, og takk til... Jo. Jan. Nå skal vi over til noe annet. 4,84,68. Vi skal se nærmere på Oslo Børs etter hvert. Ja, da skal vi direkte til reporter Nils Gunnar Li på Stortinget. Hva skjer der nå? Nå skal vi til Silsand på Senja. Der befinner du deg, reporter Svein Harald Lian. Og hvordan merker du uværet nå klokken 16.15 cirka? Ja, jeg kjenner det i hvert fall på kroppen.
En fisker fikk langt mer på kroken enn han hadde ventet. Ikke trekk i snøret, ropte nudisten. Les saken på TV 2 NO. Det er det verste jeg har gjort. Sport og fokus på et par av de britiske lagene i EM-finalen. Ja, for det ble ikke brexit i EM i går. Jesper Mathisen skal spå hvor langt Wales og England kan nå i dette mesterskapet. Stort sett oppholdsvær, kanskje litt nedbør på vestsiden av fjellet. Og ser vi litt fremover, så fortsetter høytrykket å ligge godt. Og steik! Velkommen til Sportsnyhetene. Etter TV2-avsløringen av ventelistetriksing av Oslo Universitetssykehus, var lederen i kontrollkomiteen. Og så en ting til slutt da, som sikkert veldig mange er glad for. Nå slipper vi å betale toll på truser og undertøy fra utlandet. Ja, du kjøper trusen din ute, tenker jeg. Og det regner jeg, fru programleder, med at du har spørt glede. Se da. Oi! Siva Sangeeta, du har et litt vanskelig etternavn. Du kan jo få uttale det selv. Siva Sangeeta, Siven Jerne Sonderam. Takk skal du ha. At det nærmer seg god morgen, Norge, med et nytt program og masse på menyen, tenker jeg. Ja, og to av dem er fraktet til Universitetssykehuset i Tromsø med alvorlige skader. Men takk for oss. Takk for at du ser på TV 2.